President, jeg stusser litt over statsrådens standpunkt om at man ikke ønsker, og regjeringen ønsker ikke gjøre noe med SFO før man har løst utfordringene i skolen. Det er egentlig en sånn rekkefølgebestemmelse som jeg synes er veldig merkelig. La oss for eksempel forestille oss det ved samferdselsministeren, så han vil ikke løse utfordringer på veiene før man løste utfordringer på jernbane. Eller justisministeren vil ikke ta tak i samfunnsberedskapen før man tar tak i utfordringer med flyktninger. Det er absurd at regjeringen har satt SFO på kjøla. Man ikke ønsker å gjøre noe med dette her, og Gud vet hvor lang tid frem i tid. Så mitt, for SVs del, så vi ønsker en rammeplan for SFO, sånn at det er begrensninger, og vi sikrer et innhold, et omfang og en pris som er for alle. Og vi ønsker også å utvide skoledagen, som vi vil også spise av SFO-tida. Så mitt spørsmål er, vil ikke regjeringen gjøre noen som helst form for initiativ overfor SFO i denne perioden? Statsråd Røe Isaksen. President, jeg skal ikke utelukke at det kan komme initiativer rundt SFO, men jeg mener at i hovedsak så er dagens ordning, hvor kommunene har et stort ansvar for skolefritidsordningen. Det betyr at det er lokale forskjeller, altså det er forskjell fra kommune til kommune. Noen kommuner er veldig gode, andre har et mer lavterskeltilbud, eller i hvert fall på innholdssiden. Jeg mener at det er utgangspunktet for SFO. Og så er det riktig at det er en uenighet. Og det er ikke bare en uenighet som har opphav i at man må prioritere ressurser. Uenigheten ligger rett og slett i hva er det store løftet vi trenger i Skole-Norge. SVs store plan er jo at det store løftet handler om nesten alt annet enn innhold i skolen. Alt annet enn kunnskapsskolen. Det handler om skolemat, det handler om skolefritidsordning, det handler om en lengre skoledag, så man ikke kan garantere at det er en lengre skoledag med kvalifiserte lærere, men snarere en slags halvveisskole som utvisker forskjellen mellom kunnskapsskolen, timene, fagene, lærerne og det andre. Min prioritering er på det første, SVs prioritering er på det andre.